Hei! Nå skal vi ta en gjennomgang av oksidasjonstall og definere oksidasjonstall og se på enkel bruk av oksidasjonstall i forhold til ioner og molekyler. Så denne filmen handler da først og fremst om definisjon, men vi skal se på eksempler på ioner og også på enkle molekyler og hvordan vi kan sette på oksidasjonstall. Hvis vi starter med definisjon av oksidasjonstall, så kan vi si at oksidasjonstall, det er romertall som angir faktisk ladning til ioner, det skal vi se ganske straks, eller tenkt ladning i molekyler dersom elektronene hadde vært fullstendig overført til atomet med høyest elektronegativitet. Vi skal se på et par enkle eksempler på det her, før vi ved en senere anledning ser på de faktiske reglene for oksidasjonstall. La oss se litt kort på ioner. Og da sa definisjonen at det var den faktiske ladningen til ioner som ga oss oksidasjonstallet. Og hvis vi da setter opp en enkel tabell av noen ioner, så har vi Na+, vi har Cl-, vi har O2- og aluminium 3+. Da ser vi at oksidasjonstallene skrevet med romertall er det samme som ladningen på disse ionene. Og det gjør at når vi da skal sette på oksidasjonstall til for eksempel salter som er bygd opp av ioner, har relativt enkle regler å forholde oss til på oksidasjonstall. Så har vi noen fleratomige ioner. Der har vi også en liten ekstra regel som vi kan forholde oss til. Og den sier da, når vi har fleratomige ioner, at summen av oksidasjonstall til alle atomene i et fleratomig ion skal være lik ionets ladning. Det er jo en regel vi kunne ha brukt på de andre ionene også, at summen av oksidasjonstall alltid skal være lik ionets ladning. Men den er mest praktisk i bruk i forhold til fleratomige ioner. Har vi for eksempel en liste her med ammoniumionet, så ser vi at ammoniumionet det er et fleratomig ion som består av ett nitrogen og fire hydrogen, som samlet har ladning 1+. Da har hele det fleratomige ionet der, er samlet oksidasjonstall på 1+. Hva nitrogen og hydrogen faktisk har hver for seg, det skal vi komme tilbake til senere når vi ser på de faktiske reglene. Men vi har også andre sånne fleratomige ioner, nitrationer. Et nitrogen, tre oksygen, som samlet har ladning 1-, har da oksidasjonstall -1 til sammen. Nitrogen og oksygen har hver sin oksidasjonstall, som vi også da skal se på senere. Samme gjelder for karbonat, som har ladning 2-, har oksidasjonstall 2-. Sulfat har ladning 2-, og har oksidasjonstall 2-. Vi skal som sagt se på de faktiske oksidasjonstallene til hvert atom senere. Hva gjør dette da med oksidasjonstall i salta? Hvis vi husker hva salta er for noe, så er jo det bygd opp av positive ioner og negative ioner, der summen av ladning alltid er lik 0. Og det kan vi også ha som en regel. Summen av oksidasjonstall i en nøytral forbindelse skal alltid være lik 0. Og alle salter vil alltid totalt sett være nøytral, altså ha 0 i ladning. Hvis vi da ser på noen enkle salter og bruker det vi har sett på om ioner så langt, natriumklorid består av Na+ og Cl-. Faktisk ladning 1+, faktisk ladning 1-, oksidasjonstall til natrium er da 1, og til klorid -1. Legger vi sammen de to, så får vi at summen av oksidasjonstall blir 0. Og det samme gjelder jo summen av ladning i saltet. Et annet enkelt eksempel, kalsiumklorid. Kalsium har ladning 2+, et kloridion har ladning 1-. Når vi da skal skrive på oksidasjonstall her, så skal vi skrive oksidasjonstall i forhold til den faktiske ladningen på ionet. Og det betyr at kalsium får oksidasjonstall 2, og så skriver vi da -1 over klorid. Og da er det at vi må begynne å tenke litt på summen av oksidasjonstall. For ett klorid som har ladning 1-, har oksidasjonstall 1-. De to til sammen har da oksidasjonstall -2. Men det skriver vi ikke. Vi skriver for enkeltioner over, og så må vi legge sammen i hodet eller ved siden av på papiret. Så får vi -2 + 2, summen er 0 der også.
La oss da gå over til molekyler. Når vi har molekyler, så husker vi regelen for molekyler. Når vi ser på molekyler, så vil vi bruke romertall som angir tenkt ladning i molekyler. Dersom elektronene hadde vært fullstendig overført til atomet med høyest elektronegativitet. Så her får vi at vi skal tenke oss at molekylene faktisk er ioner. Ioner har alltid en faktisk ladning, og da er oksidasjonstallene gitt. Nå må vi prøve å tenke på molekylene som ioner, samtidig som det er viktig å huske på at de aldri er ioner. Da vil vi finne oksidasjonstallene bestemt av forskjellen i elektronegativitet og forskyvning av elektronene i de kovalente bindingene som vi har i molekyler. La oss se på et par eksempler og starte med grunnstoffmolekyler. Hvis vi ser på grunnstoffmolekyler, så har vi med oss den samme regelen som i sted. Summen av oksidasjonstall i en nøytral forbindelse skal være lik null. Det gjelder ikke bare salter, det gjelder alle typer forbindelser, både molekylære forbindelser og ioneforbindelser. Oksygenmolekylet O2. Det består av to oksygener som er bundet sammen med en dobbeltbinding. Da har vi ingen tenkt ladning i molekylet, da disse to har lik elektronegativitet. Og det gjør at oksygen, begge de to oksygenatomene, får oksidasjonstall lik null. For det er ingen tenkt ladning med at de har lik elektronegativitet. Og det kan vi da bruke også videre som en regel som vi skal ta med oss senere. Det at alle grunnstoff har oksidasjonstall lik null, uavhengig av hvilken type grunnstoff det er. Her har vi ikke-metaller, et diatom i molekyl, men vi har også det samme gjeldende for eksempel metaller, så vil de også ha oksidasjonstall lik null når de er som grunnstoffer. Andre molekyler, vi kan se på vann. Vi har fremdeles med oss den samme at summen av oksidasjonstall i en nøytral forbindelse skal være lik null. Men hvis vi nå ser på vannmolekylet, så består jo det av både hydrogen og oksygen. Og så har det en struktur som ser sånn her ut. Og da husker vi om vann at det er polart. Oksygen har høyest elektronegativitet, og vi får en delta minus på oksygenet i forhold til det hydrogenet. Det samme får vi her borte. Vi får delta pluss på hydrogen, for det har lavest elektronegativitet, og så får vi delta minus på oksygenet. Og da husker vi igjen hva regelen sa, at oksidasjonstall, det er da disse romertallene som vi skal plassere nå, som angir tenkt ladning. Og her ser vi at oksygenet har høyest elektronegativitet, og trekker på hydrogen sitt elektron. Den tenkte ladningen som hydrogen får her er at det mister ett elektron, delta pluss, da får det romertall 1 pluss. Og det gjelder begge de to hydrogenene. Og så får oksygenet romertall minus 2, og det vil da være oksidasjonstallet til oksygen i det tilfellet der, fordi at det trekker på ett elektron der og ett elektron der, og får da tenkt ladning minus 2, som gir oksidasjonstallet. Det var kort om oksidasjonstall. Vi skal se nærmere på alle reglene vi har i forhold til oksidasjonstall, og så skal vi også se på hvordan vi skal bruke disse oksidasjonstallene i redoxreaksjoner. Vi tar en kort oppsummering av det vi har sett på så langt.